Vi kommer tilbake igjen med en direkte sending mellom 18.35 og 19.28. Og så har vi opptakssending senere I dag fra 21.25 til 22.00. Vi har fire nordmenn I aksjon. Vi skal komme tilbake til det etter hvert. Først det nemlig snakk om semifinale på damenes 200 meter med Louise Stewart fra Storbritannia innerst. Marisa Masolo fra Italia utenfor der. Sisko Hanejoki fra Finland I bane 3 her. I bane 4 Galina Malshugina fra Sovjet, som har verdens femte beste tid I år. Silke Knoll fra Vesttyskland. Og så Europamesteren på 100 meter da. 20 år gamle Katrin Krabbe, som har verdens nest beste tid I år, med 22.13. Det bare Marlene Otter som bedre, med 21.66. Sandra Myers fra Spania, og Fabienne Fischer fra Frankrike. Det de åtte damene, og det blir nok ikke en lett match på Katrin Krabbe. Hun var temmelig suveren på 100 meter, men I det andre semifinalet hit I dag, så løper Heike Drexler, Europamesteren I lengde, som har gjeldende europarekord på 200 meter. Nå viste det seg nok at Katrin Krabbe, hun løp fort også på 200 meter, akselererer liksom etter cirka 50 meter, og da det få som kan følge henne når hun løper for fullt. Men hun hadde bare fjerde beste tid I forsøket I går med 22.81, og hun må nok under 22 blank for å være sikker når vi kommer til finale noe senere I dag. Finalen går slik at vi regner med å få den inn direkte. Klar. Flott type. 1,82 høy. Praktikant I barnehage. Og en av de mest lovende sprintere I verden akkurat nå. Skal møte Melina Opley I Grand Prix-finalen I Aten. Neste uke bør også NRK skal ha sending. Eller skal vi kanskje fortelle fra damenes sjukamp, at det har åpnet godt for vår deltaker Anne-Britt Skjæveland. Hun presterte 13.81 på korttekken, og hun hoppet 1.82 I høyde, og hun ligger faktisk på en sjette plass. Jentene skal ut og støte kule I sjukampen ganske snart, og da kan det vel hende at forholdene endrer seg noe, for Anne-Britt har vel sine svake øvelser nettopp I kastøvelsene. Ja, det drøyer, men nå klokken da over 17.00 her I dette opptaket, og de pleier å starte presis her, de ganske flinke til det. Vi skal også gjøre et opptak av herrenes 200 meter før vi kommer inn direkte. Håper bare at det klaffer godt. Hvis ikke, så vil dere sikkert merke det. Klar. God start. Og vi ser altså Katrin Krabbe I den helblå DDR-drakten til venstre I bildet. Suser frem. Malshugina, som hadde beste tid I forsøket, henger imidlertid godt med henne. Men Katrin Krabbe vil for ordens skyld vinne dette feltet hun. Og det klart hvilke fire som går til finale. Katrin Krabbe altså med 22.47 denne gangen. Malshugina, Silke Knoll fra Vesttyskland. Og Sandra Myers var vel den fjerde. Ser så lett og uanstrengt ut. 22.47 var altså raskere enn det hun hadde I går. Her løp hun på 22.81. Ser de gjerne en gang til I langsom kino. Matsugina løp på 22.56 I går, hadde altså beste tid I forsøket. Men dette, 22.47 best tid til nå I Europamesterskapet. Fire går altså videre. Det egentlig greit med kvalifisering når det lagt opp slik som nå. Ellers så har man jo som regel at de beste tidene utover de som kvalifisert også skal få være med, og det gjør faktisk at Aham Okeke med på 200 meter I semifinalen I dag. Computeren fant ut av det
til syvende og sist, men da var vår sending slutt i går. Så gjør vi klar til det neste hitet. Dette Elena Bykova fra Sovjet, som kanskje har blitt trakt i dag. Den hadde en tendens til å krabbe nok som tid oppover under løpet i går, så hun var like før hun stoppet og rettet på den. Heike Drexler forsvarer en Europamester, og nybakt Europamester i lengde, akkurat som hun var det i Stuttgart i 1986. Kan bli hardt å ha med henne å gjøre når vi kommer til finalen. Andrea Thomas fra Vest-Tyskland, 27 år gammel. Sabine Günther fra DDR. Og med 259, Jennifer Stout fra Storbritannia. I bane 7, Rossella Farolo fra Italia. Og i bane 8, Lucrezia Jardim fra Portugal. Her er Heike Drexler, temmelig klar favoritt. Skal gjøre oppmerksom på at Lena Bykova også løper veldig fort. Hva lille Odile Singa fra Frankrike i innerste bane, henne så vi ikke, kan gjøre, det et åpent spørsmål. Vi ser her at østtyskerne har satt inn to helt nye løpere. Hverken Silke Møller som tok sølv eller Kerstin Behrendt som tok bronze på 100 meter får lov å være med. Egentlig er det fra finalehitet på 100 meter bare Katrin Krabbe som er igjen på 200 meter i semifinalen. Skal vi se på Heike Drexler da? Løper kanskje ikke like elegant som Katrin Krabbe, men hun løper fort, nesten like fort, kommer her i bane 3. Men har Andrea Thomas fra Vest-Tyskland foran seg, og langt fremme er også Sabine Günther. Så kommer Heike Drexler, og hun har med seg Elena Bykova på innsiden. Den andre østtyske jenta går også videre, og det gjør Andrea Thomas. 22.58. Lett og elegant for den regjerende europamester. Men det skal, som sagt, bli atskillig hardere for henne også i finalen denne gangen. Vi ser det gjerne en gang til. Raskest i starten er antagelig Andrea Thomas. Så kommer Heike Drexler på oppløpssiden. Sabine Günther kommer også godt fram. Og vi ser i bane 2 Elena Bykova i rød drakt som tar andreplassen her. Og så går fjerdeplassen til Andrea Thomas. Og som vi ser, 22.58. Flott type Heike Drexler. Ble det nummer 3 på denne distansen under olympiske leker. Tok sølv også på 100 meter. Ble nummer 2 i lengde da. Og nummer 2 også i stafetten. Så vant hun lengde. Da hun hekt Heike Dalte allerede i VM 1983. Ble nummer 2 i 1987. Og så vant hun både lengde og 200 meter i Europamesterskapet i 86. Vi ser på disse to igjen. Vi ser altså den andre engelskmann, Marcus Abbam, han løper i hvitdrakt. John Regis, klar ledelse her. Og legg så merke til hvor han tror at... Gabriele Lippe fra Vest-Tyskland. Han har 12.82 som årsbeste. Cornelia Orskenapp fra DDR. I Europamesterskapet i 1986. Og vinner av verdenscupen i fjor. I bane 3 har vi Ginka Zagorseva fra Bulgaria. Bronsevinner forrige gang da var Europamesterskap. Og så Gloria Siebert fra DDR. Nummer 2 på distansen under olympiske leker i Seoul. Ludmila Narosilenko fra Sovjet. Nummer 2 i verdenscupen i fjor. Satt årsbeste i forsøkene på 12.78. Dette Monique Vannes-Epe fra Frankrike. Er verdens nest beste tid i år. Lydia Jorkova fra Sovjet. Har 12.66 i år. Og Kerstin Patsval fra DDR. 25 år gammel og 12.80. Det er ikke lett å plukke ut favoritten. Det er så jevnt. Og det har vært så mye skiftninger opp igjennom mesterskapene mellom disse beste jentene.
De slår hverandre, og de blir slått fra det ene året til det andre. Men skal jeg holde på nå, så må det kanskje være denne damen, Monique Evanier-Epé, fra Frankrike. Naruslenko innenfor er også meget sterk, og det gjelder også Sibert og Sargotsjeva. Men det er den franske jenta. Nei, det er det ikke. Det er Sargotsjeva som leder, og så kommer faktisk nå Sibert også voldsomt, og så kjemper den franske jenta tilbake og vinner. Og 12.81. Det ble ingen stor tid. De har løpt fortere i forsøket. Men det ble altså Monique Evanier-Epé som vant til syvende og sist. 23 år gammel er hun. Og det eneste hun har prestert, som er noe å skrive om i avisa, den er sagt internasjonalt, det er en 7. plass i olympiske leker i 1988. Og hun kan liksom ikke helt tro det. For det var et løp hvor det skiftet en del. Og hvor det var veldig jevnt. Vi får jo se det om igjen. Her ser vi det. Hun er ganske godt ute til å begynne med. Men så kommer i bane 3 Ginka Sargotsjeva fra Bulgaria og leder et lite øyeblikk, men så kommer Gloria Sibert i bane 4, og så kommer sannelig Monique Evanier-Epé tilbake og vinner her, er klar over siste hekken allerede. Og Jurkova fra Sovjet tar sølle og knepent foran Gloria Sibert. Hvis hun i det hele tatt var foran. Men seieren er i hvert fall klar. Monique Evanier-Epé fra Frankrike. Europarekorden som jeg nettopp sa. La oss si. Så gir vi et aldri så lite glimt av sjukamp for kvinner. Den fjerde øvelsen, 200 meter. Tredje og siste hit, der de dårligste løper. Og her finner vi Anne-Britt Skjæveland, sittende med 358 på brystet. Hun har gjort det relativt bra, lå på en sjetteplass etter to øvelser. Og selv om hun støtte lengre enn hun pleier i kule, 11.50, så falt hun tilbake til den 11. plass. De hun løper sammen med ligger på plassene fra 8. og opp til 19. plass. Og hvis hun gjør unna brukbart, så kan hun kanskje forbedre seg noen plasser. Den som leder konkurransen er Sabine Braun fra Vest-Tyskland, med Peggy Behr fra DDR på plassen bak. Peggy Behr har nettopp vunnet annen tid på 200 meter på 23.99. Og Sabine Braun var omtrent på denne tiden i første heatet, som ble vunnet av Birgitte Gautz, som ligger på 7. plass, på 23.73. Men Sabine Braun var tett hakk i hæl med henne. Vel, la oss nå konsentrere oss om hva Anne-Britt Skjæveland kan gjøre her. Hun løp på 24.96 med litt for mye medvind, da hun satte sin norske rekord i sin tid. De hun løper sammen med har vi altså da sett. Dette er Ungarns Rita Inansi, som ligger på 10. plass. Skjæveland har innenfor seg Johan Mölliner fra Storbritannia, som ligger på 13. plass, og innenfor Birgitte Klarius fra Vest-Tyskland, som ligger på en 8. plass. Og Anne-Britt Skjæveland ser ut til å gjøre det veldig bra der borte i sin blå bukse. Der på siden av den vest-tyske jenta, og går frem og kan komme til å vinne dette hitet. Hun siger faktisk fra mot slutten, så kommer den vest-tyske jenta på slutten og tar henne da. Men allikevel en annen plass til Anne-Britt Skjæveland og vinnertiden i dette feltet, 24-17. Og den største favoritten i dag, Anita Prossi fra Sveits, som har 54-70, verdens tredje beste tid i år. Hun er 26 år gammel og har ingen store tyngder å se tilbake på. Det har heller ikke Gudrun Abt fra Vest-Tyskland, selv om hun altså har en sjetteplass fra OL i Seoul. Og Petra Krog fra DDR, aller ytter, 17 på triumf, hun også, men det ser ut som hun ikke stiller opp, det gjør hun ikke nær. Strøket, enda hun står i programmet. Dette er altså Pano Marjova, som har 55-22 i år. Den beste tiden i Europa har altså Monica Westén, 54-59, men det spørs om hun er i toppform, og om hun er nervesterk nok. I innerste bane løper Cristina Pérez fra Spania, som vi ikke fikk se i presentasjonen her.
Tipset må gå I retning av Ledovskaya, Protti, kanskje med Panomariova som en liten ekstra outsider, og så får vi se hva svenskene kan greie med Monica Westén. Hun har ikke løpt overbevisende, hverken I forsøk eller semifinale. Dette Ledovskaya. Jevn start. Vi ser hvem som går først over første rekken. Det tvilsomt. Ledovskaya, som har tatt ledelsen helt fra starten av, og helt opp I ryggen på Anita Protti. En kolossal åpning av Ledovskaya, og Protti blir helt nervøs og får ikke hekkepasseringene til. Sliter tungt bak der. Hun pleier ikke nok å komme voldsomt på slutten, men dette var en kanonåpning av Ledovskaya. Og hun leder I hvert fall 150 meter fra mål. De andre må begynne å komme nå. Monica Westén I bane 2 har ikke fått opp farten ennå. Og så går det langsommere med Ledovskaya. Så skal vi se om hun sprekker, eller om hun holder. Og det Protti I banen utenfor som også snubler og får ikke hekkepasseringene til. Og dermed det gjort. Ledovskaya vinner. Protti sliter seg til en sølvmedalje. Og Monica Westén kan greie en bronse. Det greide hun. Det greide hun. Og 53-63. Det en meget sterk tid. Og det I alle fall lagkameratene. Og Svetlana Lesieva fra Bulgaria rev også tre ganger på 1,93. Og dermed Hanna Haugland blitt nummer 8 I konkurransen med sine 1,89. Det bare tre jenter som gjenstår. En av dem Heike Henkel fra Vest-Tyskland som kommer her første gang på 1,97. Og går over. Hun vel den største favoritten. Har oppe 2,01 I år. Det det beste resultatet I verden utendørs. Og har en personlig rekord fra tidligere på 2 meter. Gå over 1,96 I første forsøk. Det Petrovic som leder konkurransen fordi hun ikke har revet tidligere. Heike Henkel ligger på andre plass og Jeletina som går over her på tredje plass. Og mens vi ser dette praktiske bildet en gang til, så skal jeg nevne tidene på fire ganger Henkel på 400 meter høyt kvinner. Ledovskaya vant 3,62, Protti fra Sveits 54,36 og Westén Sverige 54,35. Og så Lista I høyde kommet opp på 1,99. Heike Henkel, Vest-Tyskland første som skal hoppe på den høyden. Her på Kulsus på. Her deltatspresidenten I Kroatia. Og her kommer det noen damer som lykkelig. Over 1,99 I første forsøk. Ikke så veldig glad ut, hadde hun ikke vært det. Jo, absolutt. Kanskje hun har litt vondt. Elena Jeletina, første forsøk, 1,99. Hun har hoppet 2,02 I år, men det inndørs, 2 meter utendørs. Og hun bare 20 år gammel. Så det Jelena Jeltsina. Igjen. Annen forsøk 1,99. Meget avgjørende I høydesprang nå. Hun altså to forsøk igjen. Petrovic har ett. Og hele stadion følger nå disse høydejentene. Og klart riv på Jeltsina. Og så kan hele høydekonkurransen bli avgjort. Jelena Jeletina, siste forsøk, 1,99. Driver hun, blir det bronse på henne.
det, vi gör det. Guld till Henkel, följ till Petrovic, bronsö till Jelettina. Fin oppreden av publikum her, en tendens til piping for å forstyrre henne, men flertallet av publikum overtok med et takknatt klappstater. Det Heike Henkel fra Vest-Tyskland, dette her. Tidligere heter hun Heike Redetski, hun har vært med lenge, og hun har vunnet gullmedalje i høydesprang allerede. Hun har gått over 1,99, men etter at hun ble alene igjen, så har hun for langt ut på 2,01. Har hun revet to ganger på 2,01. Heike Henkel, som representerer Bayer Leverkusen, og det jo en veldig klubb for oss nordmenn. Der driver de ikke bare med frivrett. Nei, det gikk ikke. Den mester hun like fullt, og vi slutter oss til gratulantene. Her står Dietmar Kosepski fra Vest-Tyskland og skal løpe 110 meter hekk finale. Utenfor seg har han en av favorittene, Philippe Doré fra Frankrike. Og utenfor der igjen selve storfavoritten, Europa-rekordholderen og sølvmedaljevinneren fra OL i Seoul, Colin Jackson, som har løpt på 13.08 i år. Roger Kingdom har verdensrekorden på 12.92. Aller ytterst, Vladimir Shishkin fra Sovjet, som ble nummer 4 i OL i Seoul. Aller innerst ved lista løper Sergei Osov fra Sovjet, Igor Kapsanov fra Sovjet, Tomas Nagorka fra Polen og Tony Jarrett fra Storbritannia. Jarrett skal vi også merke oss. Han har 13.22 i år, verdens fjerde beste tid. Toré har 13.28. Han var best i semifinalen med 13.38. Og når vi snakker om tekniske øvelser, så må jo dette da sies å være kanskje en av de aller mest tekniske løpsøvelsene. Her skal de klaffe på millimeteren hele veien. Og høy hastighet, kjempetempo, full innsats. Vi klar, Colin Jackson i bane 7. Så går i starten, Colin Jackson nest ytterst. Blir litt grann etter, Tony Jarrett i blå buksa er foran ham. Så kommer Jackson mot slutten, det de to brittene. Det Jarrett som først foreløpig, men så kommer Jackson med en fantastisk finish. Det blir bare 13.52. Med andre ord, det var ikke noe godt løp. Det var for mye nerve med, og disse to gode vennene som har begynt å slå hverandre det siste. Colin Jackson har jo vært suveren, og den eneste som har kunnet hamle opp med de store amerikanske løperne. Men det klart at Colin Jackson får det ikke helt til her, skadet som han i høyre kne, ser vi. Men på slutten så viser han hvilke konkurransemann han og hiver seg foran Tony Jarrett. Og så går bronsen til Dietmar Kosiewicz. Unnskyld, Dietmar Kosiewicz heter han. Det kan se sånn ut.